har jeg gledet meg veldig lenge til denne fantastiske middagen sammen med så vakre, flotte, dyktige kvinner. Dere er alle sammen yrkesaktive damer som virkelig har gjort det bra i livet, og det er noe av det som er temaet vi skal snakke om i det første programmet. Det er dette med hva får oss til å ha god selvtillit, og hva slags verdigrunnlag gjør egentlig at vi som er moderne kvinner får vellykkede liv eller liv hvor vi føler at vi får brukt våre evner. Og jeg vil egentlig begynne med deg, Mona Hartmann. Du er mentaltrener og foredragsholder og leder av Goldmapping Norge. Jeg synes du har en så spennende fokus på disse tingene nettopp fordi du bidrar til å bevisstgjøre kvinner på at hvis båten bare farer omkring på havet uten å ha et ror og uten å ha en konkret målsetning, da vil vi være retningsløse i livet. Kan du snakke litt om mange av disse tingene, du som jeg bruker ofte å kalle deg for Norges svar på Oprah Winfrey? Jeg blir veldig ydmyk når du sier det, Anne. Jeg elsker å snakke om mål, fordi vi er helt avhengig av å ha mål i livet som motiverer oss og som driver oss fremover. Jeg ønsker å formidle til alle, uansett alder, at vi har mål for livet vårt. De du velger å ha som dine støttespillere, og som ikke nødvendigvis snakker deg til munnen, men som sier til meg, Mona, har du tenkt på det? Jeg støtter deg, jeg heier på deg, jeg vet at du får det til. Du har dine mål, og det er det som beveger meg fremover. Anne-Kristin. Jeg tenker at det er vel, for å kunne nyte livet, så er det også veldig viktig å vite, være bevisst på hvem man er, hvilke egenskaper man har, og hva man vil med livet sitt, og hvordan man eventuelt overvinner de hindringene for å komme dit der man vil. Så da er det mye lettere å ha god selvtillit og selvfølelse. Og jeg tenker også, jeg tror det største problemet for kvinner, siden vi snakker litt om det nå, er vel at vi har, kvinner har veldig dårlig selvfølelse. Man kan ha et godt selvbilde, for man kan være skikkelig god på jobben sin, men selvfølelsen kan være veldig lav. Det sa Gro Harlem Brundtland en gang, hun virker jo så selvsikker. Og det var hun snakket i forsamlinger, jo flere folk, bedre var det. For da ble hun liksom litt borte i mengden, for hun var selvsikker på det hun skulle si, hun var statsminister. Men hun var i sånne settinger der det var færre personer, da hun skulle være litt mer personlig, så ble hun usikker. Da var følte hun seg ikke så bra. Så det er liksom tenkt på at man, noen ganger kan man ha god selvfølelse i forskjellige situasjoner, og så kan man, og motsatt i en annen situasjon. Det er ikke alltid man er på topp. Så derfor er det viktig å finne ut, hva er sin diamant? Ja, hva er det man vil konsentrere og fokusere livet om? Og da kan man også ha tid til å være mindful, men man går hele tiden og har styrt av alles forventninger rundt, så blir man bare en kastevind. Beate? Mm. Jeg er helt enig i at dere sier alt sammen, og i hvert fall i det med selvfølelse, fordi at det er god selvfølelse, det er ikke gjort i en håndvending. Det er noe som kommer fra barndommen din, tror jeg, hvor heldig du er med opprinnelsesfamilie, hvor heldig du er hvis folk anerkjenner og roser en person du er. Den går ikke på utseendet ditt, eller at du er flink til å gå på ski, eller du er flink til å gjøre det bra på skole, men de ser deg som du er. Altså, du er et nydelig menneske, som du er snill, du er trivelig, det er godt å være i lag med deg. Altså, du blir sett for den person du er. Men det som er så fantastisk da, det er jo det at du kan jo øve opp selvfølelsen din med gode liksom, mestringsstrategier, hvis du får lært det når du blir voksen. For vi er ikke alle som er heldige å vokse opp i en familie hvor du blir sett og bekreftet. Men så må du ta det igjen senere. Og da er det viktig, kanskje hvis du har sett en del unge mennesker og ser programmet og tenker at ofte klarer jeg aldri. Jo, det går faktisk fint an. Det går an for eksempel å... Og det er noe du som er god på det her, Mona og Anne-Kristin, men det som i hvert fall er som i psykiatri nå, det er å se seg i speilet og si til seg selv, du er ikke så verst, du fikk til det her. Og nå skal han drømme litt, og så skal han se fremover, og skal ikke være sammen med folk som ikke er trivelig, for det er på en måte de ofte trøkker ned. Det er noe at du heier på folk på rønnen og sier, det her fikk du til, det var bra det her. Det viktigste organet vi har, som jeg elsker å snakke om, det er vår hjerne. For det er som å ha en jaguar stående der uten at de vet faktisk hvordan sette inn den nøkkelen og vri om og bruke den. Godt poeng. Ja. Mm. Og de aller fleste, når jeg spør, hva er målet ditt for dette året? For vi er et resultat av de målene vi setter oss.
i dag, om 10 år, eller om 5 år? Vi kan snu oss tilbake og tenke, hvilken målsetting hadde jeg, og hvorfor havnet jeg i pokker meg her? At hvis vi, man må liksom ha en retning på ting, altså det er jo derfor vi tar en utdannelse, det er jo for å få nettopp en retning. Jeg ønsker å bli sykepleier, jeg ønsker å bli noe annet, altså man plukker ut en retning. Men jeg inntrykker at mange ganger så er vi ikke så bevisste på at livet er kort. Nei. Og vi tenker ikke over at jeg har en kort tid på jorden, for å si det litt sånn religiøst, jeg har en kort tid som jeg får lov å leve her. Hvordan vil jeg bruke mine år mens jeg lever her? Det føler jeg ofte mennesker i tredje verden kan være mer bevisst på, for de tenker mer at døden kommer raskt. Mens her så er vi liksom så fladrende da, og så en bevisstgjøring og virkelig konkretisering av hva vil jeg bruke livet mitt til, og hva er mine styrker og mine svakheter? Ja. Det føler jeg at du bidrar veldig konstruktivt til med mye av det arbeidet som du gjør inn i mange menneskers liv. Ja, fordi vi overvurderer veldig ofte hva vi klarer å få til på et år, men så undervurderer vi hva vi klarer å få til på 10 år. Mm. Og Steve Jobs, han hadde 42 år, hvor han begynte i garasjen, ikke sant, med en kompis. Og så etter 40 år, så klarer han å få til alt med Apple. Han hadde drømmer, han hadde visjoner. Og det er ikke alltid man vet, hvordan kommer jeg til den hairy goals-biten? Så er vi så opptatt av å være hele tiden realistisk. Men hairy goals, du bare programmerer hjernen, som er ditt viktigste, største organ, som har flere koblinger enn alle mobiltelefoner i hele verden. Vi har over 100 milliarder hjerneceller, og få de til å jobbe for deg. For hjernen jobber enten for deg eller imot deg. Den tar alltid opp og henter målsettinger først. Vi er født til å sette oss mål. Det er ingen barn som gir opp. Det er ingen som, nå klarte jeg ikke å gå dit, så da setter jeg meg ned her og skriker og gir opp. Vi er født i det, og den mest dominante tanken, det er den som vinner. Det vil alltid være sånn. Derfor så er det viktig å sette seg mål. Og det er bare 3% av oss som gjør det. 97% gjør det ikke. Jeg er veldig enig i det å definere mål, men også veldig viktig å kjenne på hva som er riktig for meg, og ikke leve opp til forventninger som alle andre setter, men at man setter seg mål som er ens egen passion på en måte da, at man, det trenger ikke nødvendigvis være at du skal nå et eller annet trinn i karrierestigen. Det kan også være at du hele tiden lever og at du er ærlig med deg selv, at du er i balanse med deg selv, og at du lever her og nå og nyter livet her og nå, for det tror jeg folk er litt dårlige på, at de veldig ofte de tenker at alt er så mye bedre i morgen hvis jeg bare blir for så mye penger, får kjøpt det og det huset eller de og de, og jeg ser så bra ut som henne for eksempel, eller et eller annet, så blir jeg veldig lykkelig. Men jeg tror det er veldig viktig å føle takknemlighet for det man har her og nå, og også nyte det. Men jeg er helt enig at vi skal prøve å styre mot mål da. Ja, jeg er helt enig. Men ikke glemme det på veien. Helt enig med Lina. Og jeg tenker liksom det at man flytter listen hele tiden underveis, ikke sant? Man setter stadig nye mål underveis, og bare jeg kommer dit, ikke sant? Da blir alt bra, og så flytter man listen mellomtiden, og så får man aldri tatt tak i nu og liksom glede seg over de målene man faktisk har oppnått. Altså, av egen erfaring. Ja, ja. Er det noe som, det synes jeg, er jo født og oppvokst i Afrika og kom jo til Norge på en måte utenfra, da. Så jeg har alltid følt på at jeg har et slags sånn utsideperspektiv. Og jeg har alltid bitt meg så merke i at mennesker fra andre deler av verden, de er mye mer orientert mot å leve i nuet. Jeg synes det er også viktig å bygge selvfølelsen på indre verdier. Ja, det. Og ikke ytre verdier. Men det er viktig begge deler. Man skal få lov å være feminin og kvinne og sånn. Men hvis man bygger bare på ytre verdier, sånn som den Facebook-kulturen vi lever i nå, der man lever på likes og legger ut selfie i endingen og vendingen, og nye profilbilder popper inn hele tiden, det er så ytrestyrt. Og tenk man blir eldre da, og ikke klarer å opprettholde det ytre på den måten, så daler jo selvfølelsen. Så man har selv ansvar for å bygge sin egen selvfølelse på indre verdier, og gi seg selv bekreftelse. Hvis du hele tiden har bekreftelse på andre, så blir du... Og da tror jeg livet blir tungt. Ja, og humøret blir veldig svingete. Ja, og så er det en bevisstgjøring på det som jeg synes du sier så fint, Mona, når du sier at hvor fester du blikket ditt for livet? Sitter du ved rattet, og det er greit nok,
men du har faktisk blikket ditt festet på bakspeilet, sånn at du hele tiden identifiserer deg med det som har vært. Og der tror jeg en selvfølelse for veldig mange mennesker som kommer fra familier, for eksempel hvor man, altså noe gikk galt i barndommen med oss alle sammen, for å være helt ærlig, enten var det noe rart med mor eller far, eller nå var det noen tanter eller ikke sant, eller andre, og noen mennesker har virkelig tunge fortider, men samme hva som er din fortid, så har du muligheten til å frigjøre deg fra det gjennom den dyrkingen av eget liv og selvfølelsen, som du sier, at det tror jeg, ved å bevisstgjøre deg på at, vet du hva, nå sitter jeg med rattet ved mitt liv, og jeg bestemmer meg for at jeg identifiserer meg ikke med den moren min som ikke hadde kjærlighetsevne eller hva det måtte være, eller dette man opplevde i fortiden. Der tror jeg også vi kan bevisstgjøre oss, Mona. Fordi selvfølelsen er jo ferskvare, og tillit til deg selv, det er å ha troen på at du faktisk får det til. Og den tilliten, det er jo alt det du gjør, men selvfølelsen er jo hvem du er. Og den trenger vi å forsyne med næring hele tiden. Jeg pleier også å si, hvis du tenker deg et tre, for at krona skal vokse, så må røttene også bli dypere. Og da må vi ha en åpen holdning til å hele livet lære nye ting. Og ha respekt for at vi har forskjellige oppfatninger, for det bevisste sinnet, det er for med, det som vi har med oss løpet av dagen, det får med seg bare en bitte liten del. Og det er mitt mønster, det er det så slik jeg er programmert fra min barndom. Men du som har vokst opp i Afrika har en helt annen, fått med seg helt andre filtre, mens min hjerne filtrerer inn det som jeg synes er viktig. Og da er det, hva kan jeg lære av deg? Ha en åpen holdning til å få en ny tro, ikke minst en ny oppfatning. Men de aller fleste, ikke alle fleste, men mange er, det er sånn jeg oppfatter verden, og det er det som er riktig. Det er ingenting som er hverken riktig eller galt. Det er riktig for deg. Men ha en ny oppfatning av ting, det er det som dyrker selvfølelsen, og som gir deg dypere røtter, sånn at når det kommer noen stormer i livet, det vet vi at det gjør, da står du mye stødigere. Så den mentale treningen som jeg lærer andre, det er at vi hele tiden har tanker som bringer deg, altså at du er verdifull for andre. At du har noe å gi til andre, for det er jo det som gjør deg glad, at du kan serve andre med noe du er god på. Det er jo det som gir meg anerkjennelse for det jeg gjør. Og da blir jeg jo glad hvis, jeg kan, hvis det jeg gjør kan hjelpe noen andre. Det stråler vi på. Ja. Det er den største gleden du kan ha, det er å gjøre andre glad. Virkelig. Men jeg tenker det å ha et åpent sinn i forhold til andre også, og ta inn impulser fra andre, og ikke alltid være så opptatt av å få fram sine meninger, men også lytte til andre og ikke stigmatisere for fort. Det tror jeg også er utrolig viktig for å bli et helt menneske. Og for å være i balanse så må man kunne føle raushet og kjærlighet for andre. Og være litt ydmyk rett og slett når man omgås andre mennesker. At man ikke så lett danner seg et bilde. Man har så lett nå i og med at sosiale medier og sånn er så flittig brukt, så leser man de feteste overskriftene, og så henger alle seg på den samme meningen. Og det synes jeg er en veldig skummel trend. Og, ja. Det er lov å tenke selv, pleier jeg å si. Altså, det er jo det. Ja, ikke sant? Det ikke blir sånn sauementalitet, at vi bare dilter etter at man faktisk tar egne valg. At man skjønner at det er litt nyanser. Ja. Og det med selvfølelsen også tilbake til det bakspeilet, eller hvor du retter blikket ditt også, der tror jeg det er veldig lurt for både kvinner og menn også å tenke seg om, hvem identifiserer jeg meg med? Altså, jeg velger selv hva jeg vil identifisere meg med. Hvis det er destruktive ting, som du sa, Beate, så velger jeg å si, ok, nå legger jeg det bak meg, eller nå skal jeg jobbe for eksempel de neste 3 årene med å tilgi den personen som gjorde meg det vonde, for eksempel. Ok, det er ingen lett ting, men nå begynner jeg på den prosessen jeg skal nå fram til følgende målsetning, og det er at jeg tilgir dette mennesket, for jeg merker at de jeg hater,
Da blir det, det jo jeg som er bundet av dårlige følelser. Den moren jeg hadde, den faren jeg hadde. Det jeg som er knyttet. Jeg blir aldri fri i min egen bil. For jeg alltid knyttet til dette bakspeilet. Sånn at selvfølelsen og noe av dette gode også vokser frem av at jeg frigjør meg. Og jeg tror at når jeg frigjør meg, da vil jeg også kunne gjøre så mye godt mot andre. For da tenker jeg ikke jeg som hadde de foreldrene, eller jeg som hadde den fortiden. Da begynner jeg å frigjøre meg fra meg selv, og så retter jeg meg, hva kan jeg gjøre for Line? Vær så god, Beate. Og da begynner du å sette henne fast. Nei, ikke sant? Nei, og det er det jeg tenker. Og det er ikke så farlig å ramme litt rann, og reise igjen. Og for vi, det er jo det å være mennesk. Vi er jo på Jesus heller, som jeg bruker å si. Vi ramler, og så gjør vi noe feil, og så retter vi opp ryggen, og så prøver vi å tilgi både oss selv og andre, eller går videre. Og da blir vi dynamisk. Og det er de dynamiske menneskene som er mest spennende. For tenk til dem som går gjennom livet nesten uten motstand. De blir så statisk. Det går ikke noe snakk med dem en gang. Det blir, og jeg tenker at de føler, kanskje de føler seg vellykka, men for andre mennesker så blir de ganske tom. Og det er kjempeviktig. Og så andre ting tenker jeg, at, som du sier, at det er ferskvare. Det er litt viktig. Vet du hvor mange tanker vi har i løpet av et døgn? Vi har ca. 70 000 tanker i løpet av et døgn. Og opp til 80% eller 90% har vi tenkt før, så det kommer ikke noe mye nytt inn i høvet om dagen. Så det er klart at vi må hele tiden liksom fylles på det som er nytt for at det skal sette seg. Og 80% er negative tanker. Og går vi for oss selv med de tankene, hva som skjer da? Da blir det automatiske negative tanker, så begynner vi å tro på det her, og så blir det sannheten. Mm. Det er derfor det er viktig å være sammen med andre, og få litt påfyll, og få anerkjennelse og ros, og hvem en er, så ikke blir sett av med det. Da er det også viktig å være bevisst sine negative tanker. Også gjøre gode ting mot hverandre, og være god mot hverandre. Og med den tonen vil jeg gjerne si, skål damer! Skål! Vi skal gjøre det gode mot hverandre, og vi skal være positive overfor hverandre, og hjelpe hverandre i livet. Og jeg takker dere for at dere deltok i denne samtalen om selvtillit. Og det skal vi snakke mer om i neste program også. Takk for at du fikk komme. Takk.